Nå har tiden kommet for at jeg skal levere min siste uniform. Så nå er førstegangstjenesten over for min tid. Vi vet om dere kan ta en ekstra interessere, slik at vi får oss av sammen. All servering av toaletter er strekt. Her er min fantastiske sjåfør, tidligere korrektøren til Stina. Og klokka er nå ti på halv to. Og det var jo forsinkelse med flyet og sånn, så da endelig er jeg snart på Orkanger. Og skal ta med Stina og Odin hjem. Her har også Odin og Heidi. Nå har jeg pakket utstyr. Så dra snart. Sånn. Da er det